Forebyggende hjemmebesøk. En åpen dør til kunnskap, innsikt og deltakelse. Forebyggende hjemmebesøk er en del av den kommunale helse- og omsorgstjenesten og er et tilbud om råd og veiledning til eldre. Tilbudet kan gi kommunens eldre informasjon om hvordan bevare helsen og muligheten til å leve et selvstendig liv. Samtalen kan gi kunnskap om enkle endringer som kan bidra til økt livskvalitet og trygghet i hjemmet. Viktige samtaleemner kan være sikkerhet, ernæring og hverdagsaktivitet. Et forebyggende hjemmebesøk kan åpne døren til flere aktivitetstilbud og deltakelse i frivillig arbeid. Gjennomføring av tilbudet kan gi mye kunnskap om hvordan det er å være en eldre i kommunen. Kommunen bør derfor tilrettelegge for at denne kunnskapen brukes i planlegging, kontinuerlig forbedring og utvikling av kommunens tjenestetilbud.